Vår vinje var ofte færre ute i naturen som en gudsdyrking. Han så tilværet i evigelivsperspektiv. Det var hans sanne menneske som da kom fram. Det mangslunge, tvibotna og det djupe livsfilosofiske draget hans. Det var en sterk stemningsboring med skjemt og moro i tankelivet, men også med alvor og ettertanke i ensle samvære med naturen. Særlig i diktet hans er det gjerne en alvorsam moralsk grunntanke som han finner stadfesting på fra naturlivet og alle småting som der vitner om livsvilje og spirekraft. Jammel jo blomen inn med den kalde snø. Han har selv hatt den fattigdoms livskraft som i trange kår og mager utkomme skapte livsvære for folket med tanker og stemning og hogbå knyttet til naturlivet. Det er få som har levt så intenst med i fjellsynene og fått slik sjelenøring og diktingsinspirasjon fra deg som Vinje. Det er helt i samsvar med hans livs hoveddrag og innste kjensler når han en av de siste dagene i livet kom til å sige med tunglen skjemt i lengt til fjellet: når jeg nå er lagd i kista, så vil vi ånd slå opp sin heim der oppe mellom fjellet, og så vil jeg sitte der på Falketind og se utover Noreg, og fjellraene skal stige fram. Og i ettermæle set han der på fjelltinden